Ensomhet i verdens beste land. Mann lå død i måneder før tilfeldig e-verksarbeidet fant han. TV-en stod på i 3 måneder mens Viggo Hansen ble mumifisert i sin egen godstol. Hvilken kanal? Hæ? Hvilken kanal stod TV-en på? Jeg kan spørre pappa. Fyren var naboen min da jeg vokste opp. Kjente du ham? Nei, det er akkurat det. Vi har knapt hilst hverandre. Bare ikke tro at du skal tidlig hjem til jul. Hvis vi kjører feature på det, så gjør vi det i romhjula. Line, du skal gjøre det personlig, og jeg vil ha gode bilder. Jeg drar til Larvik med en gang. Vet du hva? Til helga, så blir du med ut i båten min. Tar vi endelig den turen. Du bestemmer destinasjonen. Nå? Midt på vinteren? Ja. Hvor skulle vi dra? Ja, men du bare setter fingeren på kartet. Da reiser du den retningen. Verda ligger for våre føtter, Gustav. Ja, det hadde vært noe. Ja. Altså, vi er jo tross alt et moderne velferdssamfunn, så... Men... Og vet du hvem du kan takke for det, Beate? Meg og oljekompisene mine! Hele oljenæringen! Hører dere det der oppe? Det var vi som gjorde jobben! Og ikke bare gikk vi på jobb, vi gikk på overskudd også! Hadde ikke vært for sånne så oss, hadde vi ikke hatt noe sykehjem! Men nå er ikke tid mer, jeg må passe på her!